Hamarøy kommune, Chocho Radivison. Velde vojnarskip, just skjedde galebe, gånne Chocho Hapmere Soka. Det er samens navn og skilting på Hamarøy kommune, Hapmere Soka. Sak 8, rett. Dessi ligger en godt Hapmere politikkere, Mieluse. Jeg sier Miles, le Aines, Kjellmo Stettit, Sami Vodo. Det å få på plass en del navn kan være kanskje i rettstand til å kanskje få synlig. Og da gikk mano, gå klokk ålmatt baby, auto gjen lettjet miredovai, og da nemmed hos han, gå la skod dem grev radjet, sami jeg elpe i birre såken inn. Happir er såken oivin, Rolf Steffensen inn, det sikke daro gile, ja sami gile, kontor ovsynis. Klar vilje og en erkjennelse av at... Sånn jævla arsje, gelpe i koppakje gile i det, holde såken inn, det der ladd dem. Det handler om djupe ting i... Le saken identitet er birre. Ja, alle og doktor, dotter Dovi. At tida er blitt sånn at det som ikke var tenkbart kanskje for noen år siden, det er helt naturlig i dag. Sånn Sava, Våsters Gelpe, Matti, jo da jeg i båten. Allerede inneværende år, altså i løpet av 2013, så ville de første skiltene komme opp.